Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen. På P3. R.E.M. med Supernatural, Super Serious i radioresepsjonen denne mandagen. Velkommen skal dere være alle sammen. Og velkommen til mine to aller beste kolleger, Tore Sagen, hei til deg. Hei til deg. Og hei til deg, Bjørte Perl Kjøstheim. Hei til deg, Steinar. Står det bra til med dere? Ja, det står, ja, det står veldig bra til. Ja, dere har overlevd feiringen. Absolutt. Det var hardt, men vi fikk da en dag å komme oss på. Ja, heldigvis. 17. mai altså er bak oss, og ja, det er jo høyde punktet for veldig, veldig mange. Ja, er det egentlig det? Det er liksom en sånn i midten festedag, spør du meg, i forhold til nyttårsaften og julaften. Ja. Julaften har jo gavene, og nyttårsaften har jo dette legendariske da, skifte av år. Men, skal ikke glemme at 17. mai har jo korps. Ja, det er sant. Korps, det er sant. Nei, altså når gatene i Oslo nærmest blir voldtatt av korps og kapitalisme, det skulle sett på Grønlandstorg på 18. mai i går, det var noe av det styggeste jeg har sett. Okay, såpass kritikk av 17. mai. Ja, kritikk av 17. mai. Kritikk av 18. mai. Nei, det var egentlig kritikk av 17. mai. Okay. Fordi narspillet, altså dagen derpå, blir så grusom. Ja, jeg skjønner, ja. Jeg var faktisk på Grønlandstorg, jeg gikk tur i går. Fantastisk. Det kunne jeg selvfølgelig snakket om bare noen minutter, altså når vi skal snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Men da sto det altså en tjukk en fyr bak en sånn bod. Han har tydeligvis da solgt sånn dritt som man kan kjøpe på 17. mai, sånn spruteting og tuter. Bildet er tjukk fyr bak bod. Han har solgt sprutegreier. Sånn spruteting, sånn guffe som kommer ut. Ja, det gikk det sånn, spørsmål spraybox, ja. Ja, og da hadde han solgt også tydeligvis pistoler, for han sto og siktet på folk med pistol. Nei, og skjøt små ikke gummikuler på de. Fy søren. Ja, det er ikke henhold til noen ting. 45 år, ja. Stygt. Så rart. Veldig stygt. Ja, men jeg bør ikke snakke så mye mer om det, egentlig. Supernatural Super Series, der startet vi med. Er det noe spennende som skal skje i sendingen i dag? Ja, absolutt. I dag er det jo nok en gang den store sigaretttesten, hvor vi skal teste da et klassisk merke man får i kiosken, pluss et eksotisk merke som man må ut og reise for å få tak i. Ja, og vi kan, hva har vi lyst til å si om denne sigaretten? Kan vi si noe? Vi kan si noe om hvordan den ser ut, men det er kanskje litt kjedelig i forhold til det å smake på den og fortelle faktisk hva den heter. Ja, si hvor den er fra, kanskje. Den er vel fra Russland, om jeg ikke tar helt grunnig feil, og er innsendt av en av våre faste lyttere. Tusen takk for det. Er det noe annet, Bjørte, vi bør glede oss til? Ja, vi skal blant annet møte en kar som vi aldri har møtt før. Ja, er det en kar? Det er en kar, det. Det er, nei, det er en dame. Ja, vel, en dame. Ja. Du blander ofte kar og dame. Ja. Kar og dame, det går litt, det er hiphop som man er for deg. Går de hverandre? Men det kommer vi tilbake til. Ja, ok. Ny kar eller dame. Du ikke si hva dame eller karen heter? Nei. Det kan kanskje det er en kar? Jeg tror ikke det er en kar. Det kan hende at... Du ble ikke tvilt, Steinar. Ja, da vedkommende ringte, så var jeg sikker på at det var en dame. Ja. Men så, jeg vet jo ikke med navn og sånn. En utenlandsk kar eller dame da, som har ringt. Ok. Og så dilemmaspalten vår. Dilemmaspalten, for guds skyld! Det er hovedhendelsen. Det er hovedhendelsen, ja. 1987, kodord er resepsjon, hvis du har et dilemma til oss. Og et dilemma, Bjørte, kort. Ja, det er jo valget mellom to onder, men som Tore har sagt, at når du skal velge mellom to goder, så blir jo det også, hva er det du sier? Et slags onde. Et slags onde, ja. Hvis jeg selv måtte velge hvert en god ting. Ja, så du kan sende et dilemma bestående av to goder eller to onder, eller et gode og et onde. Det kan du ikke gjøre, for da velger du gode, ikke sant? Ja. Det skjønner til og med du. Ja, gjør det. Så du kan sende det til? Send det til oss. På hvilken måte da? Bruk mail, for eksempel. rr@nrk.no. Eller send det på mobil. Da bruker du kodeord resepsjon. Og så lager du et lite mellomrom, og så skriver du dilemma. Er det mellomrom så viktig? Det er kanskje ikke det. Jeg vet ikke. Nei, jeg er ikke så sikker om det er det, faktisk. Nei. Vi sier alltid resepsjon, lite mellomrom også meldingen din. Men, det er lite mellomrom også, det finnes jo bare en type mellomrom. Men send i hvert fall til oss 1907, kodord er resepsjon. Dette her er Howl og 1975. Radioresepsjonen. Howl med 1975, og som de fleste av dere sikkert vet, dere som hører på dette programmet, er at vi som sitter og leder det, vi får ikke alltid med oss hva sangene handler om, og hva de synger om og sånn, men vi tolker mye ut fra titelen, ja. 1975, og den her føler jeg toucher litt ved mine følelser, for jeg er født i 1975. Mm. Fy søren. Så, ja. Det var litt sterkt for deg, dette her. Ja, det er faktisk ganske sterkt. Ja. Du synger så, på det så med innlevelse. For de er like gamle, disse guttene, tror du? At det kan være noen fødeår for de også, eller at det skjedde noe annet? At det var noen konfirmasjon eller noe sånt? Nei, jeg tror nok kanskje de er født i 1975. Kan være det. Ja,
Kanskje den handler om ikke bare deg, men det handler om mange av de andre store tingene som skjedde da på 1975. Du har fått et, sikkert et sånt postkort en gang, som man får... Postkort? Ikke gjør det. Ikke gjør det der. Nei, skal ikke gjøre det. Det er bare postkasse. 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 Vi gjør det med, ok? Man får jo ofte et sånt bursdagskort, var det egentlig mente, hvor det står hva som skjedde det året man ble født. Ja. Har ikke du fått en gang? Kan du kort oppsummere hva det sto på det kortet? Vet du hva? Jeg husker at det sto noe om ølprisene, i hvert fall. Nei, så de gikk ølprisen sikkert opp. Ølprisen i 75, det året du ble født, så kostet øl 2 kroner flaska eller noe sånt. Det var helt sånn sjukt, og brød og kostet ditt og datt. Og da... Så det sto bare om priser, generelle sånn... dagligvarepriser? Ja, egentlig mye av det brødet kostet, det fikk du kastet etter deg i 1975. Jeg husker nemlig at jeg har jo 80, og da, jeg husker på mitt kort, så sto Kjelland... Ja, så du er født i 1980. Jeg fikk, riktig. Så jeg hadde Kjelland-ulykken på mitt kort. Ja, det er... Ølpriser på den. Ja, gratulerer med dagen, Kjelland-ulykken, vet du. Husker du det? Ja. Off, jeg er ikke spøk med det, men jeg husker bare... Spøker ikke med det? Jeg sier bare at det er ikke så koselig å få det på bursdagskortet sitt. At, å minne på at det året du ble født, så var det også en grusom, grusom oljerigg-ulykke i Nordsjøen. Ja, det er sant. Ja. Men jeg bare tenkte på, i 1975 så lurer på om det var det året det var sånn blowout i Nordsjøen. Så nok en Nordsjøhendelse? Ja, det lurer på om det var. Jeg kan ikke ta feil, men sånn cirka da. Men da kom det sånn et par amerikanere over og måtte hjelpe nordmenn med å få tettet igjen hullet, for å si det sånn. Nå er det mange ting. Jeg håper, er det lov å si blowout, og er det lov å si tettet igjen hullet? Lurer jeg ikke. Jeg mener at det bør være lov, da. Ja, det bør være lov. I oljesammenheng så er det lov. Ja. Jeg kan bare si en morsom fun fact, er at på ditt sånn type kort, Bjarte, så var jo ikke oljen funnet enda. Nei, det var ikke det. Det var litt spesielt, for der var det ikke noen oljeulykker som kunne nevnes. Hva hadde du på ditt første kort? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det var 6 millioner jøder drept. Ja, noe sånt. Og så tror jeg Russland går inn og tar... et eller annet land, Tjekkoslovakia eller... Tjekkoslovakia? Ja, sier du det, ja. For du har fått sånn kort du, eller bare finner du på noe? Jeg bare finner på, for helt ærlig. Ja, merker det. Ja. Du blander ikke Russland med Østerrike-Ungarn nå? Jo, de tok Østerrike-Ungarn. Ja, det var det de gjorde, ja. Vi skal egentlig snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Ikke i løpet av de siste 50 årene. Godt sagt. Og Tore, kanskje du har lyst til å starte? Ja, det kan jeg godt gjøre. Jeg satt i all uvitenhet og løste kryssord da jeg oppdaget at det var en stor brann i området. Ikke så mange steinkast unna der jeg bodde i går her i Oslo. Det høres litt opplest ut, dette her. Ja. Nei, ikke manus. Jeg snakker fritt etter hukommelsen. Ok. Det høres så opplest ut. Jeg finner det på mens jeg snakker. Ja. Det er fantastisk. Hvor mange steinkast unna vil du si at den store brannen var? Jeg fikk jo høre at det var i nærheten av området Teisen. Ja. Så jeg vil jo tippe at av mine steinkast, kanskje en 35-36 steinkast. Mm. Det var jo en reperban. Riktig, det visste ikke at vi hadde reperban. Nei, vi har reperban her i Oslo. Ja, det er, det er jo dit alle sjømennene drar når de skal få seg et billig ligg her i Oslo. Nei, det er ikke det. Er det ikke det, nei? Det er ordspill, tror jeg. Det lager de tev. Det er egentlig det de gjør. Ja. Men det er maritimt i hvert fall. Og så jeg oppdaget ikke da, jeg trodde at det var uvær, men så viste det at det var da rett og slett en røyksky som lå over den delen av Oslo. Ja, for vi bor ikke så fryktelig langt fra hverandre, Tore, og jeg merket heller ikke den røykskyen, den som skulle liksom på en måte lå som en klam hånd over hele Oslo. Mm. Men jeg fikk litt vondt i hodet på ettermiddagen i går, så jeg lurer på kanskje det har noe med det. Ja, det er såpass sensibel. Jeg er veldig sensibel. Jeg så jo at til alt hell så ble ingen skadet, selv ikke skadedyrene grevlingene som hadde holdt til da i gulvet hos Teams Reperban. Jeg tror også de rakk å redde ut 2 millioner kakkelokker og 14 rotter, tror jeg. Det er satire. Ja, det er satire. Tusen takk. Det er fordi grevlingene er så koselige ut når de er små. Ja, når de er små, ja, men det er ikke så hyggelig når de er ikke dem som tygger til det knaser da, etter den gamle myten. Ja, det er vel myte. Det er myte. Det er nok myte. Takk for historien. Bare hyggelig. Bjarte Paul, noe sprøtt som skjedde i går? Nei. Tenk frem det sprøeste. Kan du gjøre det? Ja, det sprøeste... Eller mest fortellbare da. Ja. Jeg lagde lasagne i går. Lasagne, ja. Det er massevis av hvitløk. Er det det mest fortellbare? Ja, det som skjedde i går. Da skjedde omtrent ingenting hos meg i går. Ja, i tillegg til at nei, ja, den... Nei, jeg vet ikke hva det heter for noe. Nei. Pust rolig, Bjørte. Som vannet fra vaskemaskinen går ut og så ned i sånne drør. Riktig rør? Ja, avløp da. Avløp, ja. Det gikk tett i går. Nei! Så plutselig så... Det er to ting, det. Lasagne og tett avløp. Med masse hvitløk. Det var ikke noe hvitløk i avløpet. Nei, det vet jeg. Nei, jeg lov å si hvitløk i avløpet. Nå er vi veldig kvikke og artige her. Nå skal Bjørte få lov til å fortelle historien sin ferdig. Var ikke meningen å være så kvikk og artig. Beklager det. Så jeg måtte tørke opp vann på badet da, og så lå på gulvet og dritt og sånn. Ja. Så dette må jeg fikse i dag. Har du så møkkete klær at avløpsvannet tetter igjen røren din? Ja, det tenkte jeg også på. Jeg trodde ikke jeg hadde så møkkete klær, men det har jeg visst. Mm. Så jeg tror jeg må vaske klærne mine oftere.
Jeg kan fortelle hva jeg gjorde. Ja, gjorde du det egentlig i stad? Nei, jeg gjorde det egentlig i stad, men da, før jeg var på Grønland og så altså, alle skadene som har skjedd etter 17. mai, så var jeg på en indisk restaurant og spiste der, en veldig liten indisk restaurant i Oslo. Hvordan var navnbrødet det? Nei, det var ikke så, noe særlig å skryte om, men ellers var det veldig godt. Men de har en sånn politikk at du kommer inn, de vil gjerne servere deg så fort som mulig for å få deg ut så fort som mulig også. Det næringsvett. Ja, men i stedet for å ha en restaurant der det ser ut som det mye folk hele tiden, så vil de bare ha en tom restaurant, altså, altså rene ark hele tiden. Veldig merkelig. Ja. Mm. Takk for at jeg fikk det. Også, når var det du fikk vondt i hodet? Var det før? Ja, det var før jeg gikk ut, ja. Ok, så fikk du vondt i hodet der inne? Nei, jeg fikk først vondt i hodet, og så ga det seg. Så gikk jeg ut, gikk gjennom Grønland, og så gikk jeg på indisk restaurant. Så du var frisk når du var på indisk restaurant? Ja, jeg var frisk og frisk. Ok, så de har valgt å gjøre det på denne måten. De legger gitarsoloen på slutten i feiden. Det betyr at de kanskje ikke er så stolte av gitaristen sin, muligens. Ja, det kan godt være, men så er det også veldig, veldig kjipt for oss, fordi at det som skjer med en gang vi feider en gitarsolo, så får vi med en gang tekstmeldinger med kjeft. Og jævla idioter. Ja, ikke sant? Ikke feid gitarsolo. Ja. Men her er det bandet som faktisk har gjort det. De gjorde det selv, ja. The Royalties var det, med låta Paper Tiger. De er fra Norge, og hvis vi ikke tar helt feil, Tore? Så. Jeg mener ganske bestemt at de er fra Kristiansund, ja, og at de er arvtakerne til Dance with a Stranger, som kanskje er et av de mest suksessrike norske bandene noensinne. Du tenker på Duas? Jeg tenker på Duas for kortet. Ja. Og Paper Tiger, det er jo et sånt slengord på, amerikansk slengord for avisbud. Er det det? Ja. Nå... Jeg Tore stirrer på deg nå, Bjørte. Og i undring ikke se sånn på meg. Kan det hende at du må ta på deg revhatten og selge deg i kroken der borte i noen minutter? Det er ikke sleng for det er paperboy, det som er sleng for papirgutt. Er det sleng i det hele tatt, eller er det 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 heter? Ja, det er det det heter. Ja, for hvis det lyser ut en stilling i for eksempel The Washington Post, står det free position as paperboy. Free position? Står det ikke det, eller er det et annet mer så offisielt begrep for det er ikke papertag i hvert fall. Nei, det er det ikke. Nei. Er det det? Det er ikke det. Det er ikke det. Nei, så du har revet det. Det var revet. Det er lov, det er lov. Ja, det er lov. Kan fortelle at lyttere som sendte en tekstmelding til oss sier at det fungerer ikke uten det lille mellomrommet. Man må skrive resepsjon, et lite mellomrom, eller et vanlig mellomrom, og så sende meldingen sin til 1987. Det er mange som har gjort det, mange som har sendt inn dilemmaer, og det er veldig mye gøyere og interessant. For eksempel så har du et her som er fra en anonym. Det skal helst ikke være anonyme. Skriv navn og stjernetegn og alder og kjønn. Hvem vil du vært sammen med resten av livet? En stygg dame som elsker deg, eller den mest nydelige dame du kan tenke deg som ikke elsker deg? Ja. Skal ikke svare på det nå? Nei, det er fristende. Nei, skal ikke gjøre det. Men folk kan tenke litt på det. Mm. Og hvis du er dame og ikke lesbisk, så kan du tenke at det er en mann da. Mm. Ikke sant? Det er lov. Ja. Skal du si noe, Bjørte? Nei, det var bare sånn dilemma med om du ville snakke med rumpa. Men det kan vi ta senere. Snakke med rumpa, eller rumpa med snakke? Ja. Var det det? Det var drit om munnen, sikkert. Ja, det tror jeg det, ja. Snakke med rumpa, eller drit om munnen? Ja. Altså, er det bytte rumpa med munnen, eller det jeg snakker om? Ja. Er det det forsøket er å bytte med rumpa med munnen, men har ikke klart det helt? Ja. Drit om munnen, eller snakke med rumpa? Ja. Og da får du ikke vite noe om hva den andre gjør. Jeg tror jeg spiser med rumpa, eller spiser med munnen. Spiser med munnen, nei. Ja, da velger jeg å spise med munnen. Jeg tom på den ene siden. Okay. Ja. Kjempegøy det. Og så er det så rart å se at folk har begynt å sende MMS-bilder til oss. Blant annet en anonym lytter her som har sendt inn et bilde av en elg. Ja, men det ser ikke ut som det er et virkelig som helst bilde. Jeg tror det er innsenderen selv som har tatt foto faktisk. Ja. Fordi at det er elgen står med ryggen til og står inne i et kratt, og det er litt ufokus. Ja. Sånn sett så ser det veldig autentisk ut. Ja, det er ikke noe fantastisk. Jeg har også sett elg kanskje enda nærmere enn det du har, kjære lytter. Vi skal snart møte Supaporn. Ja, Supaporn, hun er en kvinne. For det er en kvinne. Ja, jeg er helt sikker på det. Jeg er nesten helt sikker på at det er en kvinne. Supaporn tror jeg er et vanlig navn i Thailand, blant annet. Ja. Hun ringte meg litt tidligere i dag, og jeg kan ikke si så mye. Vi skal få høre den samtalen. Hun var veldig, veldig merkelig. Hun jobber i noe som heter Thailandland. Thailandland, ja. Som visst nok da viser seg å være et thai-mat utsalgssted. Ja, en sånn restaurant, rett og slett. Ja, det, som det heter. Altså, det er mat som de serverer. Mm. Vi skal møte Subaporn etter Muse og Supermassive Black Hole. Som jeg lurer på om jeg skal skrive på lista over ting som ikke er lov å si i radioresepsjonen. Her er den i hvert fall. Bandet Muse. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk.
Radioresepsjonen på P3. Radioresepsjonen er Steinar. Hallo, Steinar. Det er Superporn som ringer deg. Hvem er det som ringer, sa du? Superporn. Jeg ringer fra Thailand-land, Norges beste på thai-mat. Vil du ha en volur? Nå skjønner jeg ikke helt. Du ringer fra Thailand-land, som er en thai-restaurant, da, eller? Ja, restaurant og takeaway. Jeg har ikke bestilt noe av dere. Ja, du forstår ikke, Steinar. Vi har nytt business-konsept som i bokklubb. Hvis du ikke vil ha mat, du må avbestille hver dag. Men jeg har ikke meldt meg på noen thai-matordning eller noe sånt. Koster det penger, eller? Ja, koster penger. Koster 300 kroner. Ja, da skal jeg i hvert fall ikke ha noe. Er det lov å gjøre dette her? Ringe rundt til folk og si at de må bestille mat på den måten? Jeg vet ikke. Jeg har ikke sjekket det juridiske. Du, Superporn? Ja? Jeg tror du skal si til sjefen din at dette her er en veldig dårlig idé. Så du avbestiller 2 volul og 2 thai-kylling? Nei, for jeg har ikke bestilt noe i utgangspunktet, så da trenger jeg vel ikke avbestille det heller, Superporn? Da skriver jeg på Facebook at jeg sugde deg tom i bakgatet for 200 kroner. Ha det bra, Steinar! Nei, vent litt, Rian. Ja, jeg får ta thai, Steinar. Vil du ha en volul? Nei, jeg vil ikke ha volul, men jeg har tenkt å si fra til politiet at du ringer og presser meg til å kjøpe thai-mat. Ikke gjør det, Steinar. Vær så snill. Da sender de meg til Felje Paradis i Phuket, hvor jeg kommer fra. Okay, jeg skal ikke ringe politiet, men jeg tror ikke det er så lurt å drive og ringe rundt på den måten her, altså. Vil du gifte deg med meg? Jeg tror ikke det, Superporn. Hvorfor ikke? Jeg lager palmevin og vårlule, vasker gulvet og suger hver dag. Man blir ikke uglesett for å være gift med thai-dame lenger. Nei. Det er stueleint nå, gutten min. Hvilke hobbyer har du? Hvilke hobbyer jeg har? Ja. Er det film og dataspill og... Samme her! Ja. Hva slags spill liker du, da? Tetris, minisveipel. Ja. Kanskje en annen gang, Superporn? Jeg avbestiller i hvert fall den thai-maten. Ha det bra. Da skriver jeg at jeg sugde deg på danske båten på Facebook. Vet du hva? Ikke, ha det bra, ikke gjør det. Du! Ha det bra! Du, Superporn! Radioresepsjonen på P3. Coldplay var det med Violet Hill i radioresepsjonen på NRK P3. Folk har begynt å sende inn bilder av elg. Som det er tatt med kameraene sine. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forholde meg til det. Jeg merker at vi ikke klarer helt å kontrollere det som kommer inn nå, for nå har det bare sklidt helt ut. Nå er det bare elg, ingen dilemmaer. Jo da, det er en del dilemmaer også. Og noen dilemmaer, men stort sett elg, altså døde og levende elg, rundt omkring i hager og i skog. Ja, og det skal jeg si til dere som har sendt inn de bildene av elg. Nei, jeg synes det er litt hyggelig, ja. Faktisk, men det er ikke så fantastisk at det er elg hvis du bor på landet, altså i et hus langt ut på et jorde. Det er ikke så utrolig at du ser en elg. Og det er ikke så utrolig å sende bilder av det heller, men det synes jeg er ordentlig hyggelig. Kanskje det blir enda mindre utrolig ved at det må filtreres gjennom oss, at ikke lytterne kan få se bildene av elgene selv, men må høre at vi skildrer bildene. Jeg synes vi skal vurdere en elgpost eller elgspalte i vårt program. Hva skal vi gjøre der da? Jeg vet ikke. Få folk til å sende bilder av elg, og så skal vi skildre det? Ja. Det er jo det er litt av en post det. Post. Ikke, post. Det er ikke lov det. Nei. Vi skal tenke litt på det. Det er sikkert mye elg-fun facts vi kan få med i den spalten. Ja, vi får se. Ja. Det er veldig folkelig, det er veldig norskt. Ja. Ja. Mm. Vi skal i hvert fall gå løs på dilemmaspalten, vi. Hva vil du helst være? Vil du hatt... Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Det var litt revete det å si at vi ikke har fått inn noen dilemmaer, Tore. Vi har fått inn ganske mange dilemmaer, og fortsett gjerne å sende det til oss. 1987, kodord er resepsjon. Er det noen av dere to, guttene, som har et dilemma som dere har lyst til å begynne med? Ja, jeg kan godt begynne med et dilemma her. Det kommer fra en som heter Torvald. Hei, Torvald. Han skriver, samme dame resten av livet, eller ny dame hver eneste dag resten av livet, og da kan man også velge menn hvis man foretrekker menn. Ja, og omvendt, ikke sant, hvis man er dame. Ja, det er allerede dilemma, er det. Nei, men hvis man er dame, ja, velger nye menn. Da sa jeg menn. Eller hvis man er homo, så kan man da velge menn også, da, hvis man er mann. Eller lesbisk kan man da velge kvinner hvis man er. Men hvis man er bifil, så kan man stokke. Da kan du ane hver dag. Ja, andre dag, ja. Mm. Ja. Jeg synes i utgangspunktet at det høres veldig fristende og spennende ut dette her med en ny dame hver eneste dag. Mm. Men så tenker jeg etter at etter 3-4 uker så begynner det kanskje å bli litt grann stress.
For du vet jo aldri hva du får. Nei, du gjør jo ikke det. Nei. Og så kan jeg nå merker jeg at jeg kan ta over. Nå kan du bryte inn og ta over. Der, ja. Fordi det kan også være sånn, og plutselig så blir du kjempeglad i en av de jentene. Ja, det verste kanskje. Og så tenker du, å her var det, dette her, det var kjærlighet ved første blikk. Ja. Det sa smakk, og så vet du at når jeg går og legger meg i kveld, og jeg står opp i morgen tidlig, så er det en ny dame der. Ved siden av veisengen. Ja. De kommer om morgenen. Ja, kommer i halv åtte tida om morgenen. Det har vært et bytte, et vaktskifte, sånn klokka 12. Jeg tror det ble byttet ut når vi ligger og sover, så vi vet ikke noe om det, så lister de seg ut og så våkner de opp. Men da, jeg lurer jo på at hvis du da møter en dame i løpet av denne, ja, i denne stafetten her, om du kan lov for å henvende deg til et eller annet styre og sånn og sier til, jeg bryter av denne avtalen, jeg stopper. Hva tror du selv? Nei. Tror du det er mulig i dette dilemmaet å ta kontakt med styret som organiserer den dameutskiftningen og si, vet du hva, jeg stopper der, jeg vil ha henne resten av livet. Det, da er det ikke lenger et dilemma. Nei, det er ikke det. Det er sant, jeg ville nok gått for samme dame resten av livet, og det har med det at jeg tror det er veldig slitsomt når man for eksempel blir gammel. Jeg tror det blir enda mer slitsomt enn det er nå, som man er ung, så hvor det faktisk er mulig. Men når man for eksempel ligger da med et kateter og trenger pleie hver eneste dag, så får du plutselig en ung kvinne da, kanskje en 18 år gammel kvinne den dagen. Ja, da er du kjempeuheldig. Er det ironisk? Nei, er det så stas nei. At du har besøket 18 år gammel jenter? Det er stas, det er ikke det, Bjørte? Jo, det er stas, det. Ja. Men, ja. Men kateter, er, det var ikke en jente. Jeg trodde det var en jente. Kateter fra Russland, liksom. Ja, kateter. Det, nei, det var litt for humoraktig. Det var ikke morsomt. Nei, nei men er, jeg ser den altså. Jeg tror jeg også går for en fast dame resten av livet. Ja. Hørte du går for utskiftning? Jeg går for en ny damme hver dag, jeg. Ja. Spennende. Ja. Litt spennende. Er ordentlig når det er litt sånn uenighet? Ja, ja det er en system som er kulest. Kan jeg ta et dilemma? Har du PC nå? Jeg bare lener meg over Tore sin skulder og finner et dilemma her som kommer fra Føflekken. Hei, Føflekken. Han heter, det er jo ikke det han heter Thomas egentlig. Akkurat, Thomas Føflekken. Thomas Føflekken, ja. Bli drept med kniv eller pistol? Mm. Hvis det er snakk om å bli drept med selve pistolen eller prosjektilen den skyter ut. Ja, prosjektilen. Ja, jeg synes alt skal være på plass når jeg tar en avgjørelse. Det er prosjektilen, ja, det må være det. Ja, nei, det kommer litt an på hvor gråkalibret den er. Hvis du snakker om en liten pistol med små prosjektiler, så er det jo ikke sikkert at man dør. Eller, altså, da må du bli skutt mange ganger eventuelt. Jeg tror jeg vil gå for en grovkalibret pistole. Ja. Jeg tror at hvis jeg vet hva som kommer, altså hvis jeg blir skutt eller drept forfra, så ville jeg valgt pistol, men hvis jeg blir tatt på fersken, holdt jeg på seg, står vakt for eksempel på et hushjørne. Som du, hender du gjør? Det hender jeg må trå til. For eksempel brenner her i NRK, så må man ha brandvakter på forskjellige hjørner. Ja. Kunne jeg trå til. Det er først når du begynner å brenne at du må stå brandvakt. Er det ikke det da? Og da vil jeg foretrekket å bli sløyt over halsen med en pistol framfor å bli skutt i bakhodet. Kniv? Kniv, mener du? Ja, riktig. Du sa sløyt over halsen med en pistol. Det skal han nesten ikke være mulig. Så det, sånn har noe jeg det. Ja, det da er det... Jeg tror jeg går for pistol. Går. Kjempebra. Både forfra og bakfra. Både forfra og bakfra, og om jeg står vakt med tusen eller noe sånt. Pistol uansett. Skjærer med halsen med pistol, altså. Ja. Eller så tar jeg det fra Ida, som er 24 år. Hei, Ida. Hun har selvfølgelig stjernetegn elg, og kom fra Skøyen. Lage alle måltider naken, eller spise alle måltider naken. Jeg synes ikke hun har finslipt dilemmaet sitt så ordentlig her nå, Ida. Hun har bare skippet noe av gårde for å få det med på radio, ja, og det er greit. Med. Det er fordi det å lage måltider naken, jeg vet nesten hvordan det var, for jeg stekte bacon på 17. mai i bare underbuksa. Nei. Oi. Og da kjenner du, jeg kjente jo det på vommen, at det spruta. Det spruter, ja. Men det er litt sånn godt da. Ja. Ok. Det er litt sånn som å ha sånt godteri som bobler i munnen, bare at man har det på kroppen i stedet. Ja, sånn godteri som bobler. Sånn fiss. Ja, fiss, ja. Superfiss, eller hva det heter? Superfiss, ja. Ja. Så jeg... Men du fikk på det noe mer? Å spise naken, det synes jeg ikke er noe særlig. Nei. Hvis man søler for eksempel eggerøret ned mellom beina, så er det sånn... Ja, jeg skjønner. Men spiste du bacon i underbuksa? Nei, jeg tok faktisk på meg en kjortel. Kjortel, ja. Ja, nettopp. Ja, jeg er enig med deg, Stenar, for jeg synes at det er mye... Det å sitte og spise naken, det synes jeg høres griset og maset ut. Du bifaller. Ja, jeg holder en knapp på deg, Stenar. Tusen takk for at du holder en knapp på meg. Ja. Jeg tror jeg går for spise naken, hvis jeg kan gjøre det alene. Argumenter? Nei. Ok, takk for dilemma. Send oss flere. 1987, kodord er resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dette her er Blur med låta Beetle Bomb. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søkproblem til? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I radioresepsjon. Hei!
Ja. Mye artig som kommer inn her altså, folkens. Veldig, veldig hyggelig det. Har dere lyst til å begynne, eller skal jeg ta en her? Har en fin her? Ta en du, Steina. Er det greit? Ja, ja, kom igjen. Ja, fra Erik, som 20 år, født Hei, i Gunnevårds lårhår. Det moro da, sikkert. Det nok moro, ja. Ja. Han skriver 90% av kroppen dekket av kviser. Jaha. Eller vorter. Ja, jeg synes det et morsomt bilde. Ja, veldig bra. Hvis jeg kan velge, altså la oss først ta utgangspunkt i at noe skal dekkes på kroppen din. Mm. Jeg vil i hvert fall da ha en grense ved halsen cirka, sånn at de 10% kan få være hode og hender kanskje. Ja, men det kan, tror jeg du kan velge selv. Ja, det virker sånn Erik har lagt det rette for det. Ja. Da vil du føre veldig mange bak lyset, eller kaste blår i øynene deres, som det heter, fordi de tror at du en kvisefri gutt. Ja. Så viser det seg at med en gang du letter på skjortærmet, så er du proppfull av kviser. Ja, men hvis du eller borte. Ja, men hvis du hvis det sånn som du sier det, så vil du jo aldri lette på den skjorta. Det vil jo kun du gjøre må jo lette på skjorta før eller siden. Ja. Når det er varmt, for eksempel. Ja, nei, du vil jo ikke gjøre det hvis du har kroppen full av kviser eller vorter. Nei, men når du skal være med jente hjem da, du vil jo ikke være med jente hjem når du har kroppen full av kviser eller vorter. Nei, men kanskje hun vil være med deg hjem før hun ser at du letter på ermet. Ja, det får bli til en kopp kaffe da, men ikke noe mer. Ja, det er bare erte da. Det blir bare erte der. Ja, okay, ja. Det, jeg ser for meg, det er bare det å gå, altså når man har kviser eller vorter under føttene, er jo, ja. Jeg kan si sånn, jeg tror jeg ville valgt av de to da, for det er, dilemma er å vise kviser eller vorter, så kanskje jeg ville tatt kviser altså, fordi kviser kan du klemme. Det er sant det, men vorter kan du bruke som sugekopper også, så da kan du jo for eksempel henge på et vindu. Dette må jeg ha en liten oppklaring, altså jeg må ha en liten oppklaring her. Kan du bruke vorter som sugekopper? Jeg kan kanskje ikke det, jeg synes det ser litt sugekoppaktig ut. Nei, jeg tror ikke du kan bruke som sugekopper. Nei, akkurat. Men når du klemmer ut en kvise, så vil det jo dukke opp en ny der med en gang etterpå. Det, fordi, er det sånn? Er det sånn? Ja, men det vil jo alltid, du skal jo alltid ha de kvisene der. Hva skal du alltid ha det? Stopp, skal du ha det resten av livet? Nei, men det står ikke noe om det, egentlig. Nei. Så egentlig bare dekket av kviser. Så klemmer alle kvisene, så blir du nesten helt fin. Jeg tror ikke det er lov i dette dilemma, men la oss si at det er lov. Hvis det er lov, så går jeg over for kviser. Jeg vil si det sånn at hvis 90% av kroppen er dekket av disse kvisene, så er det vel sannsynligheten stor for at du har noe som ligger latent, som gjør at du lett kan få kviser. Ja, jeg mener at hvis man har for da klemt alle disse millioner av kvisene på kroppen, en gang så er det liksom greit. Ja. Så da du blir bare litt rød og litt sånn chubby på alt dette kvisekjøttet. Mm. Ja. Så jeg går nok for kviser, Bjørte. Jeg går for kviser jeg også da. Jeg går for fortere. Du går for fortere. Kontroversielle. Ja, alltid vært. Det er en som lurer på om vi vil ha penis som tær, eller penis som fingre. Vi trenger ikke den. Hei, Anders. Hei, Anders. Vi kan ta det kjapt, penis og fingre. Ja. Jeg tror i hvert fall at foreldre vil bli mye mer restriktive når det gjelder suging på tommeltott i barndommen. Jeg bare trekker frem hva som vil skje med samfunnet hvis man bytter ut fingrene med penis. Kjempegøy det, ja. Mm-hmm. Peking vil også bli enda styggere. Ja, og i hvert fall vise fingeren. Ja, det er sant. Ja, det er sant. Jeg tror jeg går for penis som fingre, uansett. Jeg tror jeg går med penis som tær. Ja. Gjør du det? To på som penis på fingre, og en på tær. Det betyr at jeg får veldig god balanse når jeg blir opphisset. Ja, det er sant, det er sant. Det blir veldig vanskelig å springe. Veldig vanskelig å løpe, tror jeg ikke det. Ja, man kan jo løpe med svømmeføtter, så da kan man vel klare det med penis. Ja, det var ikke så veldig fort. Nei, ikke så blir opphisset med penisfingre, så er det veldig vanskelig å ringe på gamle telefoner. Det er sant. Ja, det er sant. Ja, jeg synes det er vanskelig å ringe på nye telefoner, særlig sånne små... Skulle tekstmelding og sånn, det er mareritt med ståpenisfingre. Ja. Ok, vi skal ta et her fra El Birkos. Hei, El Birkos. Fra Surbygg. Hei, sant. Bygg. Skinke og ost, eller skinkost? Oh, ja, sånn, ja. Er det altså den tube-varianten mot... Det står tube-parentes her, så svaret må være ja. Så mot det autentiske skinkost? Ja, jeg er ikke så veldig glad i sånn skinkost, så jeg går for skinke og ost. Vet du hva, jeg tror jeg lurer meg å gå for det samme. Ja. Det er veldig... Jeg synes det er litt tungt på ene siden, altså. Ja, det er det. Hvis det kunne vært skinkost, eller uendelig med skinkost, resten av livet, for eksempel. Ja, uendelig med skinkost, du. Det er mye skinkost. Tenk for en drøm. Ja, ja. Ja, nei, jeg tror nok jeg går... Hvis de kan utbedre skinkosten litt... Mm. Så det er godt for det, men den skinkosten er såpass dårlig, så jeg går for skinke og ost. Okay. Mm. Skal vi ta et til? Jeg kan ta et her. Det er fra Superjo. Han er Superjo. Hei, Superjo. Han er kreps og født i fjellørettens år, står det her i hvert fall. Hei, jo. Han skriver, mangler ledd i albuene eller i knærne. Altså blir lemmene lange og stive. Dette er jo et råbra dilemma, han skriver. Ja, det er, selv om han sier det selv. Ja.
Ja, jeg bare tenker, igjen, da, jeg må gå tilbake igjen til det med løping, og jeg tror at det blir igjen veldig vanskelig. Men du løper jo aldri, skjønner du hva du skal med løpet. Ja, men jeg tenker i sånn nødsituasjon, at, eller du står vakt på et huskjørn, og det begynner å brenne, og du vil komme deg bort fra han som skal stikke deg med kniv. Det er brandvakt. Så, ja, det er brandvakt, ja. Og du vil løpe og gå. Det er riktig å sende en brandvakt. Så jeg tror jeg at jeg vil løpe, og da, får, da tror jeg jeg vil ha ledd i beina, men ikke i... Ja, da, har du helt, da løper du med helt rette armer, men det kanskje sånn du løper til vanlig. Ja, det nok så likt. Mm. Jeg løper med å gå for rett albure. Det blir vanskelig jeg å spille også. Kort og sånne ting, men... Det er i hvert fall vanskelig å holde kortene tett i brystet. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Jeg gjorde om spalten fra Dilemmas til One-Liner. Ja, nei, men jeg går for rette armer selv. Hvis det var det. To på rette armer og... Nei, tre på rette armer. Mm. Smellror har nyheten i dag. Vi skal ta flere Dilemmas etter dem. Ha det bra. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Riktig god formiddag og god mandag, kjære venner der ute. Vi sier det alt for sjelden. Ja. At det er, altså, vi skal jo være et formiddagsprogram, og vi skal ha litt mer underholdning her. Og vi har jo et motto, Tore. Eller mantra, eller hva det er? Ja, vi har et mantra som er et trygt sted å være, et spennende sted å lære, der alle tar ansvar og er på lag, et skapende radioprogram hvert eneste dag. Nei, unnskyld, mandag, tirsdag, onsdag og torsdag. Ja. Og så har vi et business-konsept, som er hvis du har ris, si det til oss. Hvis du har ros, si det til alle. Ja. Og så har vi vel en visjon, om jeg ikke tar det feil, som er to problemfrie timer i gode venners lag. Ja, det var det jeg egentlig ville frem til. Det var en visjon, ja. Jeg lurer på om det er visjon. En visjon, ja. Men har vi ikke en slogan også? Jo, det er litt fantastisk, som er liksom et slagord som står under logoen vår, kan du si. Jeg må si radioresepsjonen. Litt fantastisk. Ja. Mm. Bare litt. Mm-hmm. Bjørte, det går fint med deg? Det går kjempefint med meg, men jeg har lyst til å gå tilbake litt på et dilemma som vi hadde tidligere. Jeg angrer etter at vi har fått masse tilbakemeldinger på at vi valgte stive armer. Mm-hmm. Så har vi fått såpass mange argumenter mot dette på SMS. Jeg kan godt ta et par hvis du vil. Du bare, altså, stive armer, det er snakk om å ikke ha albueledd versus det å ikke ha kneledd. Ja. Mm. Og du, argumentene dine, Bjørte, var jo at hvis du skal for eksempel stå brandvakt her på NRK, og du vil løpe, til brannen eventuelt for å prøve å slukke den. Ja, det jeg snakket om, det var at jeg stod brannvakt og kunne blitt knivdrept av samtidig som jeg stod brannvakt, så ville jeg ha mulighet til å løpe ifra den knivdrept. Men med stive armer? Ja. Ja. Men ikke med stive knær da. Mm. Hvordan skal man klare å spise? Hvordan er det planlagt å spise for eksempel med rett armer, noen som skriver her? Hvordan skal man tørke seg i stumpen med det og med stive armer? Ja, det er vanskelig å konsumere for eksempel hvis man røyker rev, som er noen som har skrevet her. Hvordan skal man røyke rev og få lov til? Nei, det synes jeg ikke. Nei, jeg synes ikke det, men det er noen som gjør det. I Amsterdam kan gjøre det. Ja. Hvordan skal man spise taco, for eksempel? Ikke sant? Hvordan klø seg i nakken? Ja. Jeg vil bare si at begge dere har skiftet til stive kneledd, riktig. Mm. Mens jeg holder fortsatt en knapp på det å ha stive armer, fordi man kan få laget forlengende gaffler og kniver, eller man kan løfte maten opp i lufta og slippe den i munnen. Ja, løften er altså rett over, du må på en måte gape og lene hodet ditt bakover, og så slippe på det. Kyllingvinge for eksempel, slipper den ned, og så gnager du den ren, spytter den ut, løfter opp en ny kyllingvinge, slipper den ned i munnen. Men hvordan skal du spise med forlengende gaffler? For jeg tenker, ok, du kan... Men så skal du vende gaffelen inn mot deg. Hør her, venner. Vender du ikke gaffelen venner. Mot deg når du spiser? Jo, men det er så lange gaffler. Mine kjære venner. Ja, altså, problemet er ikke å skjære opp maten med kniv og gaffel med stive armer. Det er ikke noe problem. Det er bare å gjøre sånn. Ja. Så har du, det, ja da, men så kan du bare ta, bruke fingrene og vende gaffelen, den lange, lange gaffelen mot munnen, og så stikke det inn i munnen med fingrene. Oh, ja, sånn, ja. Ja da. Og når det gjelder dette å klø seg i nakken, så kan du få en kløpinne til å gjøre det. Ja, akkurat. Det er sant. Ja. En kløkvinne kan faktisk gjøre det også. Og hvis du skal tørke deg bak, så er det sikkert sånn at det finnes støtteordninger for folk som har helst i varmer, så at du får hjelp til det. Ellers kan det hende at det kommer, altså en kiropraktor bare knekker opp armene dine, sånn, nå kan du tørke deg bak. Ha det bra, takk for en trivelig dag. Ja, det kan det hende. Vi er egentlig ikke i dilemmaspotten nå. Nei, ikke helt. Så egentlig å være reklam for fremtiden for time to, er det ikke sånn? Jo, det er egentlig det vi skal gjøre. Vi skal ha den store sigaretttesten, og vi skal teste to morsomme sigaretter i dag. En fra Prince-familien. Ja, ser veldig frisk ut. Det er nok en av disse nysatsingene til House of Prince, eller hva det heter. Og så er det en russer, en spennende russer, som er ikke veldig sterk, men den ser tøff ut. Mm. Den er kjøpt i Barentsburg. Det er på Svalbard. Ja, men det er russisk. Nei, russisk, ja. Russisk. Ja, det var Spennende.
Det er vel stort sett det som skal skje. Mm. Ja, noen småtterier ved siden av oss. Men du skal også spille massevis av god musikk, som ja. Steiner har tatt med seg. Ja, fra CD-bunken min. Dette her er blant annet, eller det er ikke blant annet, det er Foo Fighters med The Pretender i Radioresepsjonen på NRK P3. Rock and roll! Fy! Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Faen, det vanskelig, ass. Det noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i Radioresepsjonen. Hei! Og dilemmaene strømmer inn til Radioresepsjonen, og jeg vet at Tore sitter nærmest etter å få presentert dette på lufta. Det han har foran seg her nå. Ja, det er fra Bendik. Han er 21 år og bitter, sier han her. Hei, Bendik. Han skriver aldri vaske dusjen, eller aldri vaske toalettet. Ja, den er vrien. Det er en vrien liten sak, men jeg lurer på om jeg ville vasket toalettet. Og det er fordi jeg mener at man kan lure seg til å vaske dusjen med sjampo og annen såpe hvis man spruter det rundt og skyller det etterpå. Jeg vasker alltid dusjen med sjampo, ja. Jeg er litt enig med deg, Tore, fordi at når du dusjer, så dusjer du for å bli ren, og du blir jo ren av vannet som strømmer nedover deg, og det blir du jo like ren av uansett hvor skyldig dusjer med. Ja, men det er sant at jeg tror nok mange vil si at vi er naive nå, for man får sikkert et kalkbelegg og ekle fettflak her og der. Ikke her i Oslo. Kanskje ikke, men man får mye skitt i dusjen, da, for man ser jo det at dusjen blir skitten, selv om man vasker seg der. Men det er lov å ta opp hår fra det, altså det sluket. Ja, ta opp hår fra sluket er lov. Ja, for det er ikke vaske, det er bare ta opp hår fra sluket. Riktig. Jeg tror du må legge de hårene litt til side, og det ligger inne i dusjen. Du får ikke ta de helt ut. Jo. Du kan ikke ta så skylde ned i do. Jo da, du kan ta bort håret og gjøre hva du vil med håret. Det handler om å ikke vaske her. Ja, jeg synes dilemmaet er tungt på den siden, ja. Oi, mener du såpass? Ja, fordi altså når du er i dusjen, så du tar på varmt vann og kaldt vann, til nød den sånn knappen som du trykker på for at vannet skal komme i dusjen og ikke der nede i springen. Det er de tre stedene du tar på, men så når du er på do, så setter du hele kroppen din nedpå der, ikke sant? Nedpå ringen, så altså, kanskje har du hatt skittende venner på besøk, og så skal jeg sitte der hvor de har sittet, og så videre. Ja. Men hvis du for eksempel har et sånt yrke at du står i fare for å dette opp i en septiktank, så er det jo deilig å få dusja seg skikkelig, og så vaske dusjen etterpå, for du er jo redd for at noe av det drittet som er igjen på deg skal feste seg rundt omkring i dusjen. Men tror du du får vekk alt det? Nei, vil du få vekk? Jeg prøvde litt for fort for meg. Jeg kan godt ta det saktere. Ja, du satte på spissen, jeg skjønte ikke det. Jeg satte på spissen, og du jobber, du ramler i en septiktank. Jeg? Ja, du, ja. Okay. Så går du hjem og dusjer. Føler du at dusjen er ren etter at du har dusjet deg selv, da? Nei, men jeg driver ikke å gni meg inn til dusjveggene. Nei, men det renner jo. All dritten vil jo renne ned, da. Og... Ja, så bra, da. Det er supert, da. Ok. Hvis dritten renner ned, det er ikke noe så bedre enn det. Nei, da var det kanskje tungt på en siden. Ja, ja, jeg går nok for å vaske doen, egentlig. Ja. Ja. Doen vasker seg selv den også, var jo trekkende. Ja, men ikke der du sitter. Nei. Nei. Jeg vil ta et dilemma, Steinar, hvis det er greit. Klart du vil det. Vær så god. Dette kommer ifra Thomas. Hei, Thomas. Hei. Vil du vite nøyaktig hvilken dato du skal dø, eller heller få vite hva du skal dø av? Ja, og ikke når du skal dø, da, riktig. Nei, riktig. Ja, riktig. Jeg synes det, det er jo for, har vi hatt denne før, har vi det? Jeg ikke så jeg kan huske. Er det, står det i veien for å svare godt på dilemma? Jeg bare tenker sånn at jeg har tenkt alltid det må være kjipt å vite nøyaktig når du skal dø. Men på en annen side så kan du jo på en måte stille livet ditt inn på det da, ikke sant? Så hvis du, la oss si at jeg vet jeg skal dø om 3 år, så kan jeg leve deretter. Men jeg ville jo gruet meg da. Men jeg gruer meg ikke til døden nå. Men hvis jeg hadde visst at jeg skal dø liksom, når jeg blir, la oss si, jeg blir 70 da. Det er ikke noe gøy, det får man jo grue seg til den dagen man vet man skal dø. Ja, men jeg tror det blir traumatisk de første par ukene, og så vender du deg til det. Ok, jeg er innforstått. Ok, nå kan jeg leve med deg. Jeg skal dø når jeg er 70. Men hvis du for eksempel da, nå vil jo jeg nødig altså, rokke ved selve dilemmas grunnprinsipper her, som vi har en tendens til å gjøre, og beklager det på forhånd. Men hvis du vet hva du skal dø av, så kan du allerede nå starte intensk forskning, for eksempel på ammoniakforgiftning, og prøve å finne en kur. Ja, men hva om du får vite at du skal bli stukket ned med kniv når du står på brandvakt på et hushjørne, og du blir drept, ikke sant? Da vil du også grue deg, Steinar. Ja, men da prøver du å... Da, ja, det er så veldig vanskelig, for da hadde jeg vært så veldig på vakt hvis jeg hadde vært på brandvakt. Jeg merker nesten at det ikke spiller noen rolle om du vet når eller av hva, for jeg føler at man liksom kan resonere seg frem til det uansett når det blir. Hvis du blir drept når det er brandvakt, så tenker du, oi, nå går brandalarmen. Ja, ja, det var min siste dag. Jeg tror jeg går for det å vite hva jeg skal dø av.
Ja, jeg tror jeg velger det, og så starter jeg intens forskning. Nei, men det er ikke lov. Poenget er at hvis du får vite det at du skal dø av, ja, lungekreft eller noe sånt. Ja, starter intens så, forskning. Ja, så, ja, men du skal dø av lungekreft uansett hvor mye forskning. La oss si da. Du gjør en kjempeinnsats for alle andre. Nei, nei, la meg, jeg er nødt til å få legge til noe på dette dilemmaet. Hvis jeg da får vite at jeg skal dø av lungekreft, ja. Og så starter jeg intens forskning, og så finner jeg en kur for lungekreft, så vil det da forandre seg. Nå, du klarte å overvinne lungekreften. Nå skal du dø av knivstikk. Ja. Og det kanskje to år senere igjen. Yes. Greiene er, Tore, er at du skal dø av lungekreft. Du starter intens forskning, og så dør du av lungekreft, men som en helt, for du har reddet alle de andre. Det er sånn det blir. Du skal dø av lungekreft uansett. Kjempebra. Har alle valgt da? Jeg går for dato, jeg. Jeg går for hva? Jeg går for hva, ja. Ja. Det er fra Halden her. Hei, Halden. Tvilling, han heter Herr Morgan. Vil du ha egenskapen å kunne spise så mye du vil uten å bli mer enn passemett, eller kunne drikke så mye du vil uten å bli mer enn passefull? Mm. Egentlig dårlig dilemma det også, for passefull er jo det man tilstreber. Ja. Jeg tilstreber å bli så full som mulig, ja. Og bli dritings eller pære, så jeg velger nok helt klart det første. Ok, passemett. Mm. Ja vel. Bjørte? Nei, passefull. Ja, passefull, ja. Mm. To på passefull og en på passement. Mm. Mm-hmm. Jeg tror vi skal ta ett til, ja. Og så tror jeg vi skal gi oss etter det. Det blir det sterkeste dilemmaen går ut fra. Ja, hvis du har et veldig sterkt der, så. Vær så god. Skal jeg? Okay, ja, det er din tur nå. Ja, det er godt vinnet, ja. Ikke noe problem, det. Det er så mange her bra her. Ja, er det bra her? Fra Kyrre. Hei, Kyrre. Hei, Kyrre. Født i Elgenstein. Hei. Og dette synes jeg er kjempebra. Ja, så bra. Forflytte seg ved å gå på huk eller krabbe. Ja, jeg går for krabbe, for huk er så jævlig slitsomt. Ja, det er dritslitsomt. Ja, jeg har gått mye på huk i mitt liv, og ja, men, det vet jeg slitsomt. Krabbe, det er jo utrolig vondt i knærne. Nei da, du trenger ikke å slepe dem, du kan bare løfte dem. Må man slepe knærne? Ja, men det er en påkjenning. Ja, ja, det er påkjenning. Begge der er en påkjenning. Du er gammel, Bjørte. Tore, jeg er litt yngre. Jeg er ganske myk i kroppen også, så jeg går for huk. Jeg kommer ikke langt med huk, altså. Nei, jeg går for krabbe, altså. To på krabbe, en på huk. Ja. Tusen takk for alle som har sendt inn dilemma til oss i dag, både på e-post og på sms. Applaus til dere. Og beklager at vi ikke kan ta alle dilemmaene, men dere vet hva som skjer da. Da må vi holde på helt til Ostmannen er ferdig. Så blir det bare kjedelig. Ja, det blir veldig kjedelig. Dette her er Gatas Parlament, Counter-Strike, og de har med seg Super Saiyan. Lunsj i det grønne med Dum Dum Boys i radioresepsjonen på NRK P3 med Bjørte Paul Tjøstheim, Tore Sagen og Steinar Sagen. Hei til deg. Vi skal til den veldig, veldig spennende sigaretttesten. Unnskyld, drøgen. Har de fyr? Har de fyr? Gjør det et unntak. Rull en til meg og er de snill. Kent, Prince, Benson and Hedges. Strike. Radioresepsjons store sigaretttest. Det er veldig, hva skal jeg si, det er veldig vanskelig å få en ny førsteplass siden ja. Den Chesterfielden som leder hele testen har 94,33%. Ja, det er mulig å overgå, men da må du lage meget god tobakk ja. Og ha et godt filter og en stilig design. Ja. Men tidligere i sigaretttesten så har det jo vist seg at mentolsigaretter har gjort det ganske bra i vår test. Mm, ja, da, men den, altså, kan jeg si det, unnskyld meg, mentolsigaretten som er best nå, er fortsatt Salem, og Salem ledet lenge. Mm. Den er nå nede på en fjerdeplass. Kanskje vi har mistet litt sansen for mentolsigaretter? Nei. Vi får høre nå, for vi skal teste en mentolsigarett. Kan jeg som programleder få lov til å lese litt opp hva som ligger på toppen av listen her? Det er sikkert lurt. Chesterfield på første også. Andreplass, Prince Indian Summer. På tredjeplass, Dunhill. Ny lyseblå pakke med fuktbevarende Freshness Seal. Og så har du da Salem på fjerde, og så har du Teddy uten filter på femteplass. Helt nederst på listen finner vi Kent Nanotech Titanium, og neste siste plass Petrus 3, og tredje siste plass Prince First Cut. Så Prince har på en måte, de har mange sigaretter ute på markedet, men de har plassert seg jevnt utover hele listen. Det har de, og det er veldig interessant å se at de kan lage så forskjellig tobakk på en og samme fabrikk. Mm. Og nå skal vi prøve en prins til. Ja. Prins Menthol Taste. Mm-hmm. En grønn turkis pakke, er det vel kanskje, som ser elegant ut. Og det står her at ekstrakt fra peppermynteplanten gir mentolsmak til prins. Lukter veldig godt, lukter veldig sunt. Mm. Ja, det lukter litt fra, rart. Hvilken plante var det? Fra peppermynteplanten. Å, herregud, det var kraftig saken. Ja. Oi, det var godt. Ja, for den er ikke så veldig mild. Altså 8 milligram tjære, men så er det bare 0,7 milligram nikotin, men hele 8 milligram karbonmonoksid. Mm. Jeg synes jeg merker allerede nå at dette er en sigarett som jeg kommer til å nyte mye på stranda i sommer. Det er en skikkelig strandsigarett.
Ja, det, jeg skjønner hva du mener, men jeg synes til å være en lettbeint strandsigarett, synes jeg det alt, alt for sterk. Jeg vil en røsker skikkelig, tar tak i lungene mine, og sier her, nå kommer kreften og tar deg. Ja, jeg merker at jeg kanskje har at jeg har veldig, at jeg gledet meg til å røyke i dag, ja. For jeg synes det smaker veldig godt, ja. Men jeg synes den mentolsmaken, den er jo, kjenner du bare litt når du trekker ned, men ellers så er det jo en sånn harsk, ekkel tobakklukt av dette her, synes jeg. Jeg synes ikke dette var noe i det hele tatt. Jeg synes det er jo litt spennende at det en hybrid sigarett som kan gi deg både vanlig tobaksnyttelse og mentoltobaksnyttelse. Mm. Det ser jo jeg på som et pluss bare. Mm. Hvordan er det å drikke appelsinjuice etter å røyke disse mentolsigarettene? Hvordan er det å drikke appelsinjuice kombinert med sigaretter i utgangspunktet da? Ja, det kan være helt all right det, men jeg bare tenker den der akkurat som pusse tenner, ikke sant? Mm. Hvis jeg skulle anbefale noe å drikke til sigaretter, så anbefaler jeg Kultura med pæresmak. Aha. Det synes jeg veldig godt. Til sigaretter. Hva med blå viola? Jeg har ikke prøvd det. Det har jeg aldri prøvd. Jeg er ikke så glad i antioxidanter. Aldri elsket det. Vi skal sette en altså, poengberegning til denne. Det er litt lei etter hvert. Ja, jeg ble litt... Ja, jeg var ikke så begeistret på denne. Dette her var søppelass. Jeg gir 50%. 50, ja. Ja, ikke sant? Ja, ikke bra. Ja, dette er ikke bra for deg. Du myser av disse mentolsigarettene. 50%, Tore. Får ikke mer enn 11 av meg. 11. Det er dårlig, altså. Ja, jeg er litt sånn midt mellom dere, som vanlig, så jeg setter sånn cirka 30. Og dere er ikke så glad i røyk, dere, som det jeg tydeligvis er. Ja, det, jeg vet hva, jeg skal gjøre alt det nå. Sånn. 30,33% fikk den. Fast du ikke runde opp når det er under 5 nå? Jeg skal ikke gjøre det mer. Jeg har sluttet med det nå. Den plasserte seg midt mellom Marlboro MX4 Flavor og Pall Mall. Den her. Men ganske langt ned på lista. Ja. Er ganske langt ned. Har du tallplasseringer? Er det vanskelig å få? Vet du hva, det er dritvanskelig. Det kan jeg telle, liksom. Ja, men da kan vi altså gå gjennom det senere. Den kom på den sjuende plassen nedenfra. Altså den sjuende siste plassen. Ja, helt riktig det. Hvis du har lyst til å få denne sigarettesten på e-post, så send oss først en mail og skriv rrkrøllalfa.nrk.no og skriv sigaretttest i emnefeltet, så vil vi sende den tilbake til deg. Vi har et spesialtilbud nå når du abonnerer på sigaretttesten. Vi har faktisk et spesialtilbud. Du får også ord og vendinger det ikke er lov å si i radioresepsjonen som en bonus, altså. Mm. Dette her er, hvem er det? Og det er Last Shadow Puppets. Ah, ok, ja, fin da. Nå hører du Unnskyld, drøgen. Har de fyr? Southstate. Har de fyr? Gi deg den uten takk. Rull en til meg og er de snill. Kent, Prince, Benson & Hedges. Lucky Strike. Radioresepsjons store sigaretttest. Mm. Og nå har vi kommet til en spennende jæskel her. Ja, da har vi en spennende jæskel som har blitt sendt inn fra Lars Brennli. Hei, Lars. Hei, Brennli. Han har lagt ved et brev også. Mens jeg var i Barentsburg, den russiske gruven, ikke sant? Ja, jeg fatter meg i korthet litt, så jeg må trekke litt sammen. Han har altså vært i Barentsburg, og på hotellet der, som han skriver i anførselstegn, hotellet altså, solgte de røyk. Mm. Jeg kjøpte meg en pakke med tanke på dere, så hvis jeg kunne få adressen, så havner den i posten på dagen. Det kunne jeg altså utlatt. Sigarettene er av merke Liget Ducat, og resten av informasjonen står på russisk. Det er heller ingen tydelig helseadvarsel, som på andre pakker, så dette må være et sunt alternativ. Han sier også at prisen var 15 kroner. Ja, det er billig da. Det er billig, og det lukter veldig spennende. Mm. Jeg har tent den opp allerede, ja. Det lukter friskt. Og vet du hva? Dette her er en mild og flott sigarett av russerne her, altså. Mm. Hvis det er klar, jeg er ikke god på å lese russisk, men nei, jeg tror det står 0,8 milligram nikotin i denne her. Ja, det er ordentlig det. Ja, det er greit nok man det. Man skulle tro at russerne hadde mer grovkornede sigarettmerker enn dette, for dette var jo litt pikeaktig, spør du meg. Ja, men jeg synes den klær meg. Kanskje det er for russiske piker? Ja, kanskje. Jeg tror helt sikkert russerne har sigaretter som sparker hardere enn det her. Altså, ja, det kanskje dette er mest ment for da grensehorer som norske soldater er, eller jeg vet ikke jeg. Og det er så mye soldater her oppe nå. I Barentsburg. Ja, men den er litt tørr. Den er litt tørr i... Vet du hva, den blir sterkere og sterkere for mer røykeråd. Men det er ikke noe paradoks i seg selv, for du får jo da tettere og tettere på filtret, så reiseveien til selve røyken er jo lengre i begynnelsen, og så det blir sterkere etter hvert. Nå forstår jeg ikke helt bildene dine, Tore. Jeg tror han var litt for sterk for deg, denne her, Tore. Du kanskje flottet på meg, i hvert fall. Ja, jeg gjorde kanskje det. Men jeg mener bare at den er jo ikke så sterk ytterst som den er innerst. Nei. Fordi man trekker inn gammelt inntrekk også. Men gutter, det er første gang tror jeg vi har røykt en sigarett som har dobbelt spent belte. Magebelte. Unnskyld meg, hva slags bilde er det? En dobbelt spent belte? Det er ikke dobbelt spent. Det er veldig problem med bilder i dag. Hva sier det...
Dobbelt belte, ja. To ringer, kan to ringer. I gull. Jeg tror det er ekte gul. Ja, jeg tror også, også det er ekte gul. Jeg skal ikke ha mer raden. Jeg synes vi har det godt, jeg. Nei, jeg ble så fryktelig sterk på slutten. Ja. Ja, det var ikke noen fantastiske sigarettdager i dag, gutter. Nei, jeg var litt småbegeistret for denne her, jeg. Ja, hørte. Jeg gjør den 73, jeg. 73, ja. Jeg gjør den 15. Du gjør den 15, jeg skal ned på 80. Oi, sant. Du synes det var så dritt. Jeg synes det var bedre enn prinsen. Ja, det du ga på hjertet? Jeg ga 73. 73. Jeg skal bare... Jeg regner ut, gammel. Ja. Tror du den er gammel? Tror du den ligger og råtner lenge? Jeg kommer til å regne ut mens vi hører The Cure med Close to Me, og så skal dere få det endelige resultatet etter det. Ikke det greit da? Jo, det kjempefint skjønner. Ja, 3. The Cure med verdens største brumlebass, han vokalisten Robert Smith. Er det brumlebass? Jeg trodde han, var det jeg tenkte på som brumlebass. Jo, men han har blitt en brumlebass. Ja. Han har det. Hva er brumlebass? Jeg trodde Rein Alexander var brumlebass. Ja, fordi på grunn av fedme. Eller hvordan han ser ut, han har et brumlaktig utseende. Ja, han har et brumlaktig utseende fordi han har alltid hår, alltid så mye sånn styr. Og så har han posete klær, du vet ikke, aner ikke hvordan han ser ut, for eksempel med tøyte klær eller naken. Han en indie-type, kan du si. Ja, en indie-type, ja. Han bruker alt for mye gelé. Ja, han gjør det. Han begynner å bli gammel også. Ja, ja. Ja, ikke en helt ny låt dette her heller, Close to Me. Men, fin, ja. Men med musikkorps. Hva sier du? Men med musikkorps denne gangen her. I den sangen her. Hadde du en musikkorps, ja, trompet? Det, ja. Det rare er at i videoen til denne sangen så sitter du inne i dette skapet, vet du. Ja, er ikke det riktig? Nå skal du være veldig forsiktig dine pop-referanser. Jeg tror jeg skal prøve meg der, ja. Prøve meg på skapet hvor de spiller på denne kammen, er ikke det dette? Og så ramler det ut i havet. Jo, det er riktig. Så fylles skapet med vann, ja. Og The Cure drukner mer eller mindre. Ja. Og så sminken til han, Robert, bare gnis utover, bare, nei, jeg vil ikke være i vannet. Men de gir seg ikke med å spille, selv om skapet fylles med vann. Neida, og de prøver ikke å komme seg ut heller, for de har innsett at her kommer vi til å dø, mens vi spiller Close to Me. Ja, men The Cure, så gikk det et par måneder, så kom det med en ny musikkvideo. Ja, så typisk. De var ikke døde, da. Nei. Det var ikke reality på den måten. Det var ikke reality, da. Nå går klokka. Nå skal vi stå på seminariet, vet du. Skal vi se. Jo, jeg kan fortelle at Liget Ducat, altså den russiske sigaretten som vi nylig testet, havnet like foran, faktisk, Prince Mental Taste, som vi også testet i dag. Og Liget Ducat fikk 32%, og det er pinlig for russerne. Ja, dette kommer til å bli langsorg i Russland. Men jeg tror russerne kommer til å komme sterkere tilbake igjen i vår sigarettest. Ja. Tror du det? For, ja, for jeg tror de har helt sikkert bedre sigaretter enn dette her. Ja, det men jeg synes at det var en riktig plassering. Jeg synes det ga et riktig bilde. Denne russiske sigaretten var et strå bedre enn prinsen. Mm. Jeg har lyst til å finne den ordentlig gode sigaretten. Jeg vil finne den ultimate sigaretten, og jeg mener at ikke at Chesterfield er det enda. Nei. Jeg tror det kommer bedre. Det finnes bedre sigaretter enn det. Mm. Vi har jo også mottatt mange sigaretter fra dere lytter, altså, som denne Liget Ducaten. Mm. Og hvis du har en uåpnet sigpakke liggende, så er vi veldig interessert å få tak i den. Mm. Send den til oss på radioresepsjonen. Radioprogrammet Radioresepsjonen. Bjørnstjerne Bjørnsons plass 1, som er valgfritt, 0340 Oslo. Du kan merke konflikten med hva du selv måtte ønske, for den kommer frem uansett. Ja, det gjør den faktisk. Det er bare hovering fra andre radioprogrammer som mener at de får så mye post at de må merke konfliktene for å sortere ut. Ja, det er bare tull. Jeg synes det er litt koselig med sånn merking, jeg. Så når du står sånn her i sånn gåse, sånn, hva heter det? Ja, anførselstegn. Anførselstegn, ja, så står det sigarett. Merk konflikten elg, foreslår jeg. Ok. For da vet vi at det blir sendt i dag på elgdagen. Ja, det gjør det. Da tar vi Moving Ooze, vi med Romancer i, her hos oss. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Well, I'm not gonna teach your boyfriend how to dance with you. Det var Black Kids i radioresepsjonen på P3. Og de spekulerer vel i å gjøre seg interessante da med lange låttitler. Ja. Og gjør det da litt grann problematisk for sånne som oss å si dette på lufta. For det er litt vanskelig. Og de stjeler rett og slett tid i vårt program også. Ja, det gjør det. Ja. Mm. Jeg kan si det til The Black Kids at dere er ikke det første som har gjort det. Nei. Dere er ikke unike sånn sett. Nei. Det å ha lange låttitler har vært gjort i tusenvis av år. Mm. Og Superfamily har jo også irritert oss litt grann med den The radio has expressed concerns about what you did last night. Det kunne bare hett The Radio, så kunne man glede seg til hva som handlet om The Radio når sangen begynte. Ja, men da slipper du på en måte å lese teksten hos det, da får du liksom den servert hver gang en radioprater sier det. Plateprater. Hva? Plateprater, sier jeg. Ja,
Plateprater, ja. Vi nærmer oss slutten på vårt program. Det er noen som har ja, første gang avbryt. Det er en som heter Paul Beck som lurer på hvor det blir av resten av de sigarettene som vi ikke røyker underveis i denne sendingen her. Så de som vi allerede har testet, tenker du på nå? Ja. Jeg kan bare si at de som ligger øverst på vår sigaretttestliste, de blir vel røykt sånn, dann og vann. Ja. Vi sniker med oss inn. Tar oss en blåsette jobb. Ikke sant? Tar oss en blåsette jobb. Men de andre av de som hamner nederst på listen, de ligger da i sigarettskapet, ditt, Bjørte, der du arkiverer de. Ja. Og vi har jo en drøm da, om at vi skal lage et radioresepsjons sigarettmuseum her nede på opplevelsesenteret på NRK, der man kan dra og... Altså, kan fortelle kort om opplevelsesenteret. Da kan man dra ned, og så kan man betale kanskje 100 kroner. Kanskje 190 kroner, det er ganske dyrt. Er det dyrt? Er det såpass dyrt? Ja. Kanskje ikke er så dyrt. Men da kan du få lov å være virtuell væremelder og sånne ting, altså, så det er ikke noe dritt. Kan du se hvordan for eksempel en blåvegg fungerer? Mm. Altså, hvordan man ser jo ikke været rett på veggen, vet du. Det er jo sånn, det er bare data, alt er data. Og der kan du også kjøpe alt mulig som NRK har gitt ut, altså i hvert fall de største produksjonene. Jeg snakker om Berlinepoplene eller Rød Snø, for eksempel. Eller en t-skjorte for eksempel med Superquiz på. Ja, eller en t-skjorte med beklager, teknisk feil. Ja, Det er bare, hallo, teknisk feil her! Det er ganske mye morsomt. Teknisk feil. Det er ganske mye morsomt å kjøpe det. Ja. Men du tror også du kan kommentere fotballkamper? Nei, det kan du gjøre hjemme også, hvis du bare skulle høre lyden. Ja, sant. Det er sant. Ja. Det er sant. Men ishockeykamper, kan man kommentere lyden hjemme der også? Ja, det kan du. Men i hvert fall på et opplevelsesenteret så har vi da en drøm om å starte en egen avdeling som heter Radioresepsjons sigaretttestmuseum. Man kan gå og teste forskjellige sigaretter. Vi kommer også til å jobbe litt med navnet for å se om det blir for langt. Ja, det blir et langt navn, ja. Vi skal stikke fingrene inn i sjokkmaskinen og avgjøre hvem som skal bli skutt i dag. Jeg har ikke fått den på to gode uker, tror jeg. Jeg har fått den ganske mye. Da må det jo være Tore sin tur i dag. Nei! Bjørsli, jeg fikk den! Dommeren som fikk den. Ja, kan jeg hente, Tore? Ja, det skal du få lov til. Nå er det en... Men da må du alltid stå her inne i kroken. Ja, jeg provoserer meg stadig. Til slutt så smelter det vel? Kom igjen. Jeg har lanet opp. Nei, bare enkelt skudd. Bare enkelt skudd. Enkelt skudd! Si det en gang til. Enkelt skudd! Jeg holdt på å treffe de krokete fingrene dine. Det var like før. Men det har jo en stående regel om at man skal flytte de krokete fingrene sine når man blir skutt. Den snidda. Vi er tilbake igjen i morgen, mellom 10 og 12. Last ned podcasten vår, og ønsk Kenny Torkil hjertelig velkommen til P3, like etter oss. Det er Smellerjord som fortsatt har nyheten, tror jeg. Fortsatt Smellerjord. Ja. Vi høres da. Vi høres. Ha det. Ha det bra. Dette er Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.